Da er vi på Gardermoen, Oslo lufthavn. Vi skal nå til Qatar. Først Qatar, spille en gig der, og så er det videre til Bali. Da har vi overlevd en av to flyvninger. Vi er nå i Doha, Qatar, hvor VM var for et par dager siden. Det er juletrebokser. Da er det duket for å rigge stu. Vi har tatt med oss alt vi eier fra Norge. Gnust. Det er good. Er det for slanger, du får edderkopper, så får jeg salamandre. Ja. Name drop meg til klubba. Ja, men hva er planen nå? Det er vel bare å få handla inn noe digg. Se hvordan matbutikken her fungerer. Kjøpe pils. Det koster jo 300k for en flaske. Det er jo cursed valuta. Viktig å snappe de hjemme, ass. Halla boys and girls, vi skal på beachclub. Men på veien dit så skal vi ta taxi som er sånn scooter. Vroom vroom. Vroom vroom. Taxi. Very nice. Hey! Hey! What is your YouTube channel? It's Club and Feed. Club and Feed. I will subscribe, brother. Hey, gorgeous. And as the girl also, maybe they want to go inside your channel also. So I'm Club and he's Feed. Og det vil alltid være her. Du er på parte for meg. Er på en ferieflørt. Feed sitter og lager gråtemusikk. Jeg er litt mer her. Nyter Bali. Jobber litt med fargen. Noen må gjøre det også. We're fucking drinking beer, yeah. Kunne ligget her for alltid. Kunne ligget her for alltid. Men må catch et fly. Må catch et fly, yeah. Kunne lykke ta for alltid. Next has arrived in the crib. Vi er fucked om det er kameraer her nå, ass. Ok, vi har nå pullet opp i villaen. Halla, Knekt kom nettopp, og vi er i gang med å prøve noe shit. Bli med inn da. All of mine boys are the chill in the club. All of mine boys are the flake it up the mess. Taking a breath. Flake it up the mess. If my motherfucking club will fucking feed. Club will fucking feed you. Club will fucking feed. Ok, vi er nå i ubud, tror jeg, og skal se på litt jungel. Club har blitt syk, ligger hjemme og puker, så vi får gjøre det beste ut av det og prøve å se noe fint. Det er en fyr her borte som spiller et instrument som vi ikke aner hva er. Vi skal sample det, og så må vi prøve å lage en sang av det. Pilsen hjelper ikke på de trappene her. Svetter jo ut pils. Bally. Halla, vi skal teste wavesa på Bali. Vi har fått bestilt noe gjørme av noen nasjonalretter. Det er jo knulle magen vår, men vi får se. Ok, hva er det vi spiser? Gado. Gado, gado. Gado, gado. De hadde ikke burger. Thank you, how much for this? Ready for you too? Snasen til meg. Thank you. Thank you. Fuck av sted, ass. Ah, for en jobb vi har. Skal du være med hvis ikke jeg er gay, men tør ikke å si det? Jeg trenger smil og fight snart. Hei, mann, jeg driver med fight. Det er siste dag i villaen. Vi skal levere bikesa. Feed prodder. Vi venter på han. Som vanlig. Jeg må faen jump on the fucking bikes og speed litt, da. Feed vet veien.
Jeg er så slitsatt at vi alltid må vente på ankløp, ass. Ja, det var jo enkelt og greit, det. Ok, thank you. Thank you very much. Thank you. De som ikke tør å ha mopé der nede får jo ikke sett en dritt. Vi har jo nettopp sjekket ut av villaen vår på Bali. Vi skal til Thailand senere i dag. Driveren vår, Momo, skal kjøre oss til flyplassen. Hello. Indonesian fruit. Indonesian fruit. Try, try. Boom! Vi har landet på Phuket i Thailand. Nå er vi her på en beach. Det er Patong, altså. Bra sand. Her er det chill på dagen, og helvete på kveldstid. Her er vi Gary. Hunden vår. Ja, jeg kommer fra Norge. Ja. Jeg kommer fra Oslo. Oslo? I dag er vi fuckings turister. Vi skal kjøre båt sammen med den gjengen her. Ut til en jævla øy og snorkele. Velkommen til helvete. Ja, da er vi på plass på en eller annen drittøy. Kjørt en time med båt. Nå skal vi bade. Ha det. Det er klubb her. Det snorkele. Ser man noe under vannet her, da? Ser du noen ting? Det er faktisk jævlig fucka. Det er som søvnlig melk, liksom. Halla! Vi er i Phuket, Bangala Road. Velkommen til ditt største fucking mareritt. Ja, kall det hva du vil. Det er i hvert fall ikke lov i Norge. Samui, Snake, Crocodile Farm. Vi skal se de farlige dyrene i dag. Vi skal kanskje mate dem med noen fucking kylling. Følg med, liksom. Det er rett borte her. Faen, det er årets intro og feed her, ass. Alt som glefser og biter og snimler seg rundt, det skal vi se på i dag. Alt som ikke burde ha fantes. Hva er det? Det er en frosk, liksom. Det er vel en slags skilpaddeting. Kegere og øner har jeg ikke sett, ass. Damn, det er jo fucking dinosaurer, liksom. Jeg er en slange. Se på den, da. Det her må jo være jævlig bro. Giftig. No problem! Hva for en jævlig dag. Hva faen skal vi gjøre nå? Spy litt. Du tåler ikke yes. Vann. Gå inn. Fuck, der. Stygge feite nissefaen. Det er helt fantastisk. Gi Fid en moped, og han får 15 bøter. Han mister hjelmen sin og punger dritten. Oh. Nei, det er et Real Life Call of Duty map. Det er faen meg super som kjører ut med maskingevær. Det er den oransje, livsfarlige hjørna. Nei, men hei du. Vi er midt inne i skabben av noe jungel. Kødder rundt, skal se på noen biller og noen aper. Waterfall, bro. Waterfall. Let's fucking go! Da kan vi kødde jævlig mye her da. Det er fisker her og... Den er jo søt da. Den har gara valper også. Valper, hva mener du? Den har lange pupper. Her er det jo dyrehage. Bitch streak med en shardy som er slam. Dette stedet her med deg er uforglemmelig. Det er wack å ligge og tenke på, så drikte opp, så glemmer vei. Jeg har skatt den som parka in the street. Hopp på en siste gang, du får hjelmen min til å kjøre bil. Yo, tusen takk for at du så på vloggen vår. Hvis du subscriber og kommenterer på denne videoen her, så er du med i trekningen av et par solbriller. Vi chattes! Peace out! Ja, jeg kommer.